I dag skal vi prøve å teste ut denne her Sferoen. Det Sfero Spar Plus. Så for gjennomgå, vi skal teste ut hvor mye tåler den, og fungerer den etterpå. Så vi skal tåle dette her. Hvis du heller det til, så slipper den. Det her var sreint. Ja, ser vi her. Han ser fin ut ennå. Sånn, ja. Tåler han det? Ja, jeg tror det. Da må vi prøve noe nytt. Her er ikke høyt nok. Ja, han tåler det her, ser du. Ja. Tror jeg han. Ok, ja, da går vi klar. Rett ned i betongen her. Får seg en liten skrape her. Ja, det er inne på bristepunktet. Dette er litt høyere enn det han er beregnet til å tåle. Han skal tåle 2 meter, står det på Sfero sin side. Da slipper vi den. 1, 2, 3. Kjønn den ned. Ja, bra det. Ok, dette er aldri vært gjort før, så sant jeg vet. Men vi har hørt at en Sfero har vært sluppet for 18 meter, og fremdeles ikke vært øyelagt. Vi skal prøve å hive denne Sfero Spar Plussen ned fra dette bygget, over 20 meter ned i asfalten under. Vinkelen på asfalten spiller heller ikke på lag. Den er vinklet sånn at Sferoen ikke har kjangs til å holde videre. Overlever den dette, så er det ekstremt.
han tålte mye denne greia, men han tålte ikke det droppet der. Jeg vet ikke helt hvor høyt det var, men det var nok så høyt. Han gikk i 2. Så fører meg at han traff området der, og det er nok så nemme den skauten. Der knakk han. Han lyste jo enda når han traff asfalten. Men denne ser fin ut. Klarer ikke å se at det er noe galt med den. Den er litt skeiv, den der. Den ser ut til å ha fått seg en smell, kanskje. Jeg får ikke tag i den her på telefonen, men vi kan se om han tar imot lading. Oi! Det gjør han faktisk. Ha! Sett den opp i kula da. Ja, nå skal vi sette den opp i kula og se om han virker ennå. Det hadde jo fantastisk. Så fungerer han. Han fungerer ennå da, egentlig. Vi må bare ha ny... bare litt teip. Vi må bare lime den her, så er han funksjonell ennå faktisk. Helt utrolig. Tåler utrolig mye den her sværen her, det skal han ha. Bare lades. Ja. Måtte bare ha en liten reset i laderen, så kommer han. Nå får vi koble ifra her, som han beveger seg jo. Frakoble, sånn. Der. Lim på den. Så har vi en fungerende sfero fremdeles. Herlighet. Så skal dette av. Ja, det er bra. Får vi ikke teip over... Ja, prøver å... Men kan ikke droppe den sånn. Sånn ja, den der åpne beina.